KVS Merch har solgt over 400 gensere og t-skjorter her på KVS. Det betyr at flere hundre elever og lærere bidrar til rettferdig betalt arbeid i Bangladesh og bygging av skole i Liberia. Her på skolen har vi et uttrykk, KVS-eleven. Det handler om samhold, venner og fellesskap på tvers av studieretninger og klasser. Og det ønsker vi å oppnå med en felles skolegrense. Genseren og t-skjorter får du kjøpt på nettsiden.